det DSCAT 17 er varmebehovsberegningen enda mer brukervennlig, og datainntasting er raskere og mer intuitivt. Når du beregner varmebehov, kan du nå vurdere uoppvarmet rom på en bedre måte. Det er nå en mer direkte tilgang til å definere faktor F1, en enklere definisjon om et slikt rom er innenfor eller utenfor bygningens overflate, og en ny mulighet for å se slike rom i en mekanisk ventilasjon. I gulvvarme kan temperaturen under en varmekrets justeres fleksibelt i komplekse, tilstøtende situasjoner, noe som har innflytelse på volumstrømningsberegningen. I tillegg kan dekningen av den aktive forvarmingen av tilluften brukes, slik at måleeffekten til radiatorer og gulvvarme beregnes riktig, helautomatisk og pålitelig. De nye og forbedrede beregningsfunksjonene sparer deg for enormt mye tid og gir deg enda mer nøyaktige resultater. Ønsker du å se flere videoer som dette? Abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.